Egentlig bare gjør det. Kameraet er på i hvert fall. Det er stadig klar å henge på her. Det var sånn bra. Ja, jeg lurer på om vi er på feil vei. Oi, sånn. Ja, det tror jeg faktisk. Jeps. Ja, den er litt. Ja, ja. Stemmer det. Det er her. Ja, men jeg tror faktisk det er det eneste stedet det er litt sånn. Ellers er det nesten umulig å ta feil. Men du skal ned her, ja. Skal vi ned her? Ja. Jeg fulgte etter deg, jeg også, så... For et lys. Herlig! Den er god. Bra sti! Oi, oi, oi. Begynner vi å nærme oss de bratte partiene her. Yeah. Ja, her er den der heftige. Ja, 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 ja. Ja, den er en veldig fin parti det der, synes jeg, altså. Lekent og... Altså, det er klart du... Hva gjør du med det? Nei, nei, ikke så gærent enda. Nå er det jo ikke så lenge til vi får den der jævla bekke... Jeg kjenner det nok igjen i måneden siden jeg har spist i sykling. Ja, ja, ja. Nei, men du gønna noe på. Jeg hadde problemer med å følge deg. Ja, ja, ja. Du må ikke... Ja, da. Skal vi bare... Ja, vi prøver. Så ta det litt forsiktig inn. Det er vi bare gå av hvis det ser for jævlig ut. Ja, bare se fra hvis ikke jeg får meg måtte slå på. Ja. Oi, oi, oi. Da ble det så djupt. Oi, jævn. Ja, riktig. Det er her vi får den der gjørmerenna. Ja, jeg kommer ned. Du må liksom... Ja, jeg kan jo ta og se om jeg klarer å karre meg gjennom. Oi, oi. Å, fy fader, her er det. Ja, du blir liksom sittende fast. Nå kommer bratta her da. Så, du får vurdere selv. Fy fader, det er bra jobba! Dæven du. Ei, ei, ei! Jeg tok den! Det hadde jeg ikke gjort uten at du hadde gjort det først. Ei, ei. Her er litt oppover. Det er bra.
skrev vi litt. Nei. Hei så. Ai. Prøv. Ja, riktig. Ja, det får lite fart. Oi. Ja, det var vondt. Ja, det var akkurat det. Ja, litt. Jeg har lyst til å prøve en til. Ja, faktisk. Ja. Jeg burde klare det. Men du, det der var moro med den der bekken da. Ja, det var veldig godt. Jeg mener meg det. Oi. Det er bra. Jobbe litt med. Disse to kompisene mine i Bærum, de er sånn stibyggere. Ja, ja. Bruker masse. Jo, ja, men det er ikke sånn. De satte hvertfall, du kan ikke dekke seg fast, liksom. Ja, ja, men jeg tror den der kan bli litt bedre, ja. Det har jo, jeg har jo fått at jeg har blitt, sånn stiutviklingsskole. Ja, ja, nettopp. I Ål. Ja. Eller Nesbyen er en av delene. Riktig. Jeg blander alt i Ål og Nesbyen. Ja, ja. Jeg har jo, jeg har litt slekt her på Ål. Så, ja. Min bestemor på Morsia, ja, var fra Ål. Ja, så vi har liksom hallingbunad og litt sånn da. Ja, det er jo det som er stisyklingsparadiset. Ja, eller Nesbyen kanskje. Ja, de to. Ja, Nesbyen er litt lenger ned i. Ja. Ja, jeg har. Men jeg har ikke stisyklet der da. Skal du ha mer, enda mer fart, eller? Kanskje greit å ha litt fart, ja. Jeg tror å komme med litt fra nedover bakken her. Ja, ja. Nei, men da tar jeg sykle bak deg, jeg. Prøver jeg litt oppi. Sånn jeg får litt nedover bakken. Ja. Nei, det er litt trikk. Jeg trynet jo, jeg sklei på en trestamme eller noe. Ja, bakke her. Det var derfor jeg ble litt, hengde litt etter. Ja, ikke noe ordentlig trynn, det er bare sånn. Sånn små velt, det tror jeg har nesten vært. Ja, ja. Ok, vi prøver. Nei. Ja da! Enda jeg mistet farten, så det gjorde meg også da, men. Ja. Ai, ai. Legg med beina da. Oi. Oi, oi. Ja, definitivt. Altså, vi kan jo ta den der, men da vet vi ikke helt hva vi... Får vi an opp? Jo, jeg tror vi ender opp, men... Jeg har jo bygd noe nytt der og greier. Sånn da. Du ville egentlig sykle vanlig vei, men tror du... Det var det jeg tenkte først, men nå tror jeg jeg må dra hjem etter... Så sånn sett så kunne jeg godt tenke meg venstre, ja.
Vi kan godt prøve begge deler for min sin. Ja, jeg prøver da. Ja, kan vi gjøre det? Hvis du, eller skal jeg kjøre foran? Det bestemmer det selv. Ja. Kjør foran, så blir det litt morsommere å se på film. Det er jo litt kjedelig, eller litt krevet. Kjører du din nablin da? Jeg har ikke kjørt deg før. Nei, men du har jo gått opp da. Så det er litt, her har du ikke gått opp engang. Så er det rart med det. Altså selv om du... De er liksom litt forskjellige. Lys er litt forskjellig hver gang. Og... Jeg merker, det var denne blinkingen mellom. Ja, ja. Det var helt jævlig. Det var det. Jeg lurer på, er det brillene mine, tenkte jeg. Men det var det tydeligvis ikke det. Det skulle sånn, vært sånn epilepsi-advarsel. Ja, uffa meg. Ja, helt enig. Gønne? Yes. Fy faen, det er brøtt. Oi. Fy fader, altså. Ja da. Nei, dette er den jeg... Oi, oi, oi. Jeg mistet motet her, jeg. Men, oi, der ja. Nei, det der er den S-svingen jeg snakket om, da. Ja. Ikke sant? Da var det klappe gøyere, da. Veldig bra, og mye, altså mye mer krevende, da. Ja, men det var slitsomt. Ja. Nei, det er, nå skal jeg se, jeg kan jo bare sykle. Nå, uansett så, det er å komme ned ved en barnehage og noe sånt. Men jeg tror, skal vi se. Jeg skal se her, ja. Her, ja. Ja. Bra. Ja, det ser vel ikke ut som det er noe. Nei, det var det jeg tenkte. Skal vi se, det er mulig at det er her, den der S-fingen der, forresten. Her er det der vi kom opp. Ja, det stemmer vel det. Rett over her. Men nei, jeg tror, prøv denne her da. Hvis du tør, holdt jeg på å si. Det er vel dette som er den. Men hvordan går den nedover der igjen? Den svinger først. En høyre sving, og så er det en venstre sving, så vidt jeg husker. Og så er det styggbratt da. Høyre, venstre. Ja, så vidt jeg husker. Og der, du er ikke alene om å gå her, for å si det sånn. Ja. Jeg vet ikke om jeg pleier å kjøre bortom de der trekrullene der. Litt usikker.
er bra. Ja, nydelig. Bra jobba. Jeg vet ikke, var det med bilen eller var det bilen? Det var her han sa at det var bygd noe nytt, så jeg vet ikke riktig, altså. Bilen går her. Ja, ja, ok. Mm. Her er i hvert fall den barnehagen. Se, jeg tør ikke den der, altså. Jeg tok den store svingen. Ja, riktig. Og så her, det er nok her han har gått. Her går den nye stien bortover, da. Rett. Ja, men der kommer det bare ned til en barnehage. Jeg tror kanskje vi skal opp igjen, jeg. Ja. Jeg sier det kanskje fordi jeg ikke vil ha den svingen også, da, men... Der ja! Så kan vi egentlig bare fortsette sånn, men som sagt, jeg vet ikke, vil du kjøre flere turer nå, eller? Jeg tror jeg nesten må tilbake til bikkja. Ja, jeg ser den. Det var jævlig gøy, men jeg vet ikke om jeg skal ta meg en tur til. Ja. Eller om jeg skal stikke bort på Spar, ta meg noe sjokolade med melk, og så ser jeg ja, det er sikkert lurt. Ja. Jeg må ha litt energi til. Ja, klart du må. Nei, men da bare sykler vi sammen bortover, ja. Oi, oi, oi. Nei, men det er mye å jobbe med der på slutten, altså. Ja, men jeg må jo takke for at du viser meg dette her. Ja, det er det. Ja, det er i grunnen, den er av de aller beste, altså, det er jeg helt enig i. Jeg håper det ble en bra video, sånn jeg kan sende det til noen av kompisene mine, se om det. Ja, ja da. Nei, jeg tror det der ble veldig artig, for det var jo, jeg hadde litt problemer med å henge på meg da, men... Følge med han da. Ja, altså i forhold til hvor lenge du har syklet, så er det jo helt rått, altså. 8 måneder. Ja. Og du tar den der nærmest fritt fall der på slutten, ikke sant? Og lirker deg rundt svingene. Det er litt sånn jeg aldri... Jeg vet ikke. Ja, men da har du valgt... riktig hobby. Nei, men kjempehyggelig. Veldig bra.